Jeg heter Jan Oldenburg. Jeg kreftlege på Ahus og professor ved Universitetet i Oslo. Jeg her i Chicago og følger med på ASCO med tanke på utvikling av behandling av urologisk kreft. Og det to studier jeg har lyst å snakke om, og det da for pasienter med spredning av blærekreft, og så det for pasienter med spredning av prostatakreft. I fjor på ESMO var det to store gjennombrudd for pasienter med spredt urinveiskreft, og i år det en oppfølging av egentlig begge studiene. Det den ene behandling som var så utrolig imponerende, den har vi dessverre ikke tilgjengelig i det offentlige helsevesenet i Norge for tiden. Det kan ta tid, men det gledelig å kunne fortelle at den andre studien, hvor man gir immunterapi rett ved oppstart av kreftbehandling, har vist ekstra god nytte for pasienter som har spredning til kun lymfeknuter. Det er ikke helt overraskende, men det er godt dokumentert nå at de pasienter som kun har spredning til metastaser i buken eller bekkenen, kan ha langvarig respons uten behov for videre behandling. Man skyr seg egentlig å nevne kurasjon, men det kan faktisk være at det det som har skjedd takket være den intensive behandlingen. Og jeg har selv behandlet flere pasienter også i den studien, som ser ut til å være i veldig god form og uten behov for videre behandling. Så det veldig, veldig fint å se.